Jeg erklærer herved de 17. olympiske vinterleker på Lillehammer for åpnet. Og det var jo ingen i Oslo. Det var ikke politiet i Oslo i hele tatt. Alle var på Lillehammer. Nå er det OL og alle er her. Ingen i Oslo for alle er her. Vetter, busker og trær. Absolutt alt og alle er her. Her er konstabler og politimen. Her er nysne nisser og troll. Her er Kripos. Ja, generelt folk fra påtalemyndigheten er her. Nå er det OL i vårt land. Hele Norge er samlet, hver kvinne og mann. Beredskapstropp spesialitet. Ja, ingen er i Oslo så vidt. VG hadde en byggeplass i nærheten av Nasjonalgalleriet, og de som utførte tyveriet, de stjal en stige. Det var jo mye vanskeligere enn det var. Den stigen for eksempel, den var dødslang. Du kunne ikke kjøre med en sånn rundt på taket. Det ser rimelig dumt ut å gå med en sånn stige, liksom. Nå er det ordentlig.